Heisan, jeg sitter her med en elektrisk GPS-styrt baugmotor fra Minn Kota. Denne modellen heter Riptide Instinct Quest og er ny nå i 2024. Sånne motorer de er avhengig av kraft som er basert på elektrisk drift. Så i dag skal jeg snakke om de batteriene jeg har valgt til å kjøre sammen med denne motoren. Og disse batteriene de får du kjøpt hos Telmo Control. Det er en helt ny serie med batterier som de har tatt inn, som heter Ultimatron. Det er selvfølgelig litiumbatterier. Denne serien får du i både 100, 150 og jeg tror også de har faktisk helt opp til 200 ampere-timer batterier. Som sa hør og bør, så er disse batteriene CE-godkjente. Prismatiske celler, det er LiFePO 4. De kommer med innebygd BMS, Battery Monitor System. Det vil si at det er en styringsenhet i batteriene som styrer både lading og hvor mye strøm den gir fra seg. De kommer med blåtann. Det vil si at du kan ved hjelp av mobiltelefonen overvåke batteriene der. Og disse kommer også med varmefolie, som gjør at du kan bruke de batteriene her ute på sjøen eller hvor det måtte være, gjennom hele vinteren, også i minusgrader, uten å tenke på at du må ta de inn når du skal lade eller bruke de. Generelt så er jo ikke litiumbatterier så glad i minusgrader, og det anbefales å ha de varmt når de skal lades. Men har du varmefolie, så slipper du tenke på det. Da styrer batteriene temperaturen sin selv. Disse batteriene kan du altså styre ved hjelp av en app på telefonen. Og den appen den heter Ultimatron France. Den ser sånn ut. Det første som skjer når du åpner appen, det er at den søker etter enheter som er kompatible. I dette tilfellet så står det 3 Ultimatron-batterier på bordet her. Og så kan du velge i appen da, om du vil se alle 3 batteriene seriekobla eller parallellkobla, eller om du vil gå inn og se på ett av batteriene. Nå velger jeg ett batteri her, trykker OK, og da kommer vi opp til selve styringssida i appen, hvor du ser gjenstående batterikapasitet. Du har mulighet til å se batteritemperatur, du vil se antall ladesykluser, og du vil se hvor mye strøm som trekkes, eller hvor mye strøm batteriet tar til seg om du lader. Og du har full ladehistorikk til batteriene. Så om du ikke har en egen batteriovervåkningsløsning i båten din, så er dette her en kjempegod måte å ha kontroll på forbruket på batteriene dine. Så Ultimatron, nett spennende batterimerke på det norske markedet. De får du kjøpt hos Telmo Control, og her får du altså i mitt tilfelle et 100 ampere-timers litiumbatteri, prismatiske celler, LiFePO 4-teknologi, det er BMS, det er blåtann, og det er styring via app, og i tillegg har du varmefolie. Og et sånt batteri får du hos Telmo for rett under 7000 kroner. Jeg skal nå få disse batteriene installert i båten, så skal jeg ut på sjøen og teste de en stund, og så skal jeg komme tilbake med litt brukererfaringer. Dette er kjempespennende. Takk for at du så på. Vi ses!